Nå vil vi prøve å så de staudefrøene som vi har høstet her tidligere i hagen. Og fordelen med å så frø på denne tida er jo at frøene trenger en kuldeperiode for å spire. Veldig mange av staudene trenger det. Så sent på høsten eller tidlig vinter, og så lar de være ute frem til de spirer. Og kanskje enda lenger også, det kommer jo litt an på tidspunktet. Den stauden som vi skal så her heter Platykodon. Jeg har skrevet en etikett på forhånd, gjort det klart i potter. Og så strør vi ut frøene i potter her. Sånn. Frøene er svarte og jorda er svart, men vi sår alt vi har. Og så dekker vi det forsiktig litt med fingrene. Setter en etikett oppi. Her har vi fått den, og så lar vi den stå til vi har sådd enda en sort. Her har vi da frø fra en som heter Iris sikkimensis. Dette er også en fin staude med blå blommer. Og så vi gjør det på samme måten. Så dytter vi dette. Det var litt større frø, så det kan vi jo ta litt djupere enn de som er små frø. Det er jo ofte sånn at det store frø må litt djupere for å spire enn små frø. Og så når vi nå har en etikett på forhånd som vi setter opp i potter, så tar vi så til slutt og legger et lag med grus på toppen. Og det er en ganske fin grus som vi dekker med. Og det samme gjør vi med den platykodon som har sådd her. Og grunnen til at vi gjør det er at vi skal hindre at det er alt for fuktig i potten når frøet spirer og begynner å vekse. Nå har vi sådd disse to staudene her. Og i hagen så har du helt sikkert mange flere typer stauder som du har lyst til å så. Og når en har gjort den saken her, da er det også vattnet de sånn at det er gjennomstrømming i potter. Setter de i en plastkasse med låg på, og så plasserer kassen enten i garasjen eller under altanen. Og la de få den naturlige klimavariasjonen som vi har i løpet av en vinter.